du en leder som sover bitte grann dårlig om natta fordi du bekymret for at din forretningsmodell ikke rustet for fremtiden? Eller du kanskje bare en person som bekymret for hvor samfunnet på vei og om vi klarer å redde planeten, og du ønsker å finne veien til en mer bærekraftig livsstil? I boka Restart, 7 veier til bærekraftig business, så gir vi et veikart til hvordan dette her kan gjøres i praksis.